Mannen med pinne, mannen ingen kunne overvinne. Mannen han var lystig og glad han i grunn, men en mann med pinne han født med gull i munn. Han mannen med en pinne ingen kunne vinne over ham. Han mannen med en pinne gang på gang. Gang på gang. Gi meg trommer, Gunnar. Gang på gang. Gang, gang, gang. Gang på gang. Mannen med en pinne. En mann med en pinne gang på gang, jeg sier det igjen. En mann med en pinne ingen kunne overvint vinne. Pam, pam. Det er så kult. Fan. Tror jeg får 1 000 000 kroner for å gjøre det. Bra. Ja.